I denne podcasten snakker vi med de fremste virksomhetene I Norge på teknologi, digitalisering og transformasjon. Hva skal til for å lykkes, og hvordan går man frem? Du lytter til Teknologi og mennesker, en podcast av Atea og Oslo Business Forum. Da vi tilbake med en ny episode I podcasten Teknologi og mennesker. Mitt navn Christian Brostad. Skal minne om en ting. Abonnerer du på podcasten, så får du nye episoder rett inn I spilleren din, og det jo smart. Helse-Norge står overfor store utfordringer de neste årene. Det personalmangel, vi får flere eldre og syke, vi må prioritere kraftigere når det kommer til penger og ressursbruk, og helsesektoren må bidra til det grønne skiftet. I begynnelsen av februar la helsepersonellkommisjonen frem sin 330-siders rapport «Tid for handling», og her det mange varsellamper spredt utover sidene. Nå kreves det handling eller en omlegging og transformasjon av helsesektoren, og det holder ikke lenger å rope på varme hender. I denne episoden skal vi snakke om hvilken rolle teknologi kan spille I denne omstillingen. Ukens gjester Trine Johansen Mesa, som rektor ved Høgskolen Kristiania og professor I biomedisin og helsevitenskap. Og så har vi Gunnar Bovim, rådgiver ved NTNU, styreleder I Innovasjon Norge og Oslo Universitetssykehus, og har ledet helsepersonellkommisjonen. Og faktisk, Gunnar, så har du også en doktorgrad I hodepine, og det veldig aktuelt I sånn post-covid-tider da. Men hjertelig velkommen til dere. Jeg tenkte vi skulle starte med deg, Gunnar. Du har jobbet hardt med å sette en eller annen form for diagnose på Helse-Norge. Hva din diagnose? Ja, Helse-Norge har egentlig, jeg vet ikke om jeg skal kalle det diagnoser, fordi at det, da tenker vi at det noe sykt ved det. Ja. Det aller meste I Helse-Norge veldig bra. Vi har en omfattende helsetjeneste som jobber hardt for å være likeverdig uansett hvor vi bor, uansett hvilken økonomi vi har og uansett hva vi feiler. Og I det store bildet så lykkes norsk helsetjeneste godt med det. Du får hjelp når du trenger det, du får kyndig hjelp når du trenger det, og du får gode råd med på veien. Så det store bildet at vi har en svært god helsetjeneste og en svært god omsorgstjeneste. Men så har alle som leser avisen eller hører på radio, de hører historier om ansatte som føler at de sliter seg ut, løper stadig fortere, arbeidsgivere som ikke får kompetent arbeidskraft, og innbyggere som føler at tjenesten der de bor ikke dekkende for deres behov. Og alt dette her bilder av en velferdstjeneste som innbyggerne overmiddels nysgjerrig på, og overmiddels opptatt av. Og derfor så det på en måte en veldig broget beskrivelse vi gir, men vi må ikke glemme midt oppi alle enkelthistoriene at det store bildet at vi har en god og tilgjengelig norsk helsetjeneste. Mm. Din opplevelse, Trine, av Helse-Norge? Min opplevelse den samme som Gunnar sin, at vi har en helsetjeneste som fungerer, en god helsetjeneste, men jeg tenker at som det står I rapporten, så må vi nok prioritere fremover og gjøre ting på en annen måte, for vi kan ikke bare lage den større og større, vi må nok prioritere mer og gjøre andre ting enn det vi har gjort til I dag. Gunnar, du har jo, altså jeg kan ikke tenke meg et område faktisk som mer betent eller vekker flere følelser. Alle kjenner noen som har hatt en dårlig opplevelse. Hvordan har det vært å jobbe I denne og lede denne kommisjonen? Det har vel ikke vært mangel på engasjement? Altså, vi har hatt et veldig intenst arbeid. Vi ble oppnevnt før juli 21, og så har vi jobbet gjennom 22, og så leverte vi nå I februar. Det har vært veldig intenst, og det som har vært, jeg tror, vi har vært 16 stykker pluss et sekretariat på 7. Veldig ulike bakgrunner inn. Det krevende å jobbe I en så stor gruppe, samtidig så alle kompetansene har vært verdifulle I vårt ferdige produkt og I våre samtaler. Men jeg tenker det som har overrasket oss litt at vi har lært en del nye ting, selv om vi har levd I dette hele livet, mange av oss. Og så har vi prøvd å formulere, og akkurat som Trine sier, så det jo noe bildet vi har med oss og erfaringsgrunnlaget, og så står vi overfor en situasjon som kanskje annerledes på en god del områder. Både på grunn av demografi og så på grunn av teknologiutvikling. Kan jeg bare få skyte inn at jeg synes jo denne rapporten veldig godt skrevet.
Jeg har lest den og synes at jeg lærer masse ved å lese det dere har skrevet, så jeg synes det jo en lang NOU, ja. men den velskrevet og gir utrolig, et utrolig godt bilde da, som jeg tror mange kommer til å ha nytte av. Så hyggelig. Og du jo absolutt I målgruppen, vet du, Trine. Absolutt. At, så flaks. både på grunn av alder og stilling, kanskje. Ja, det nydelig. Jeg vet ikke om det mulig, Gunnar, men, for det jo en feit rapport. Den ligger på bordet her, og det mange sider og blad I. Hvis du skulle liksom dra liksom overordnet konklusjoner, eller hva dere har funnet ut I denne rapporten, hva dere kommer med? Altså, vi bruker ganske mye tid og plass på å beskrive et virkelighetsbilde som vi tror vi må ha med oss. For det sånn at når vi skal foreslå noe fremover, så det viktig at vi har felles utgangspunkt, eller mest mulig felles utgangspunkt. Og det, sånn var det I kommisjonen også. Vi enige om beskrivelsen, og så deler vi oss litt på noen av tiltakene. Og det helt greit. Men virkelighetsbildet, som altså inneholder både dette at vi har en god, heldekkende og tilgjengelig helsetjeneste, samtidig som vi har mange historier på at folk har utilstrekkelighetsfølelse når de jobber der eller ikke får det som de skal. Det virkelighetsbildet, og som du sa, altså, folk jo veldig opptatt av dette her. Sant? Altså, hvordan det akkurat hos meg? Får jeg hjelp når jeg trenger det? Og det varierer, og vi ser akkurat nå for tiden, så har vi diskusjoner om sykehusstruktur I nord, vi har diskusjoner om ansatte porteføljen I hovedstaden, vi har kvalitetsparametre som ikke helt oppfylles på sykehus rundt omkring I landet, sånn at dette brogete bildet, det kommer samtidig som vi holder på demografisk sett å runde et hjørne. Vi har bak oss 150 år, kanskje helt siden svartedauden, har vi hatt økning hvert år I de som I arbeidsfør alder. For tiden, eller siden 1850 og frem til I dag, så har personøkningen, altså vi har gått fra 1 million til 5 millioner, og økningen har stort sett skjedd I aldersgruppen 18 til 66 år, altså I den arbeidsføre alder. Så hvert år så har vi fått flere som kan gå ut I arbeid, og vi har kunnet prioritere og har gjort det sånn at mange sektorer har fått lavere andel av arbeidsstyrken, men de har likevel øket I antall. Helse- og omsorgstjenesten den har øket både I antall og I andel. I 1970 så var det under 5% som jobbet med helse- og omsorg. I dag det 15%. Altså 3 ganger I andel og 4 ganger I antall. Og så må vi løpe til og si at ja, men kvinner har jo kommet ut I arbeid. Det veldig bra, og det veldig viktig, og vi ønsker absolutt at det skal fortsette I fulle stillinger. Derfor må vi akseptere og ønske at andelen vår av betalt omsorg noe høyere enn I land der kvinner hjemme og gjør dette ubetalt I nære relasjoner. Mm. Men det forklarer ikke hele 3-gangsøkningen fra 1970. Kanskje forklarer det cirka halvparten. Resten av økningen fordi at vi har innvilget oss høyere kvalitet, enten gjennom mer spredte tjenester der folk bor, eller mer intense tjenester til en del grupper som får høyere kvalitet, altså høyere nivå på behandlingen eller omsorgen nå. Og det har skjedd I en tidsalder der befolkningen ikke har blitt vesentlig eldre. Vi har ikke fått vesentlig flere av de gamle. Og folkehelsa har ikke blitt dårligere. Den har blitt bedre. Vi lever lenger. Men når jeg sier at det hjørne nå, så det to ting som skjer. Det ene at andelen over 80 år øker formidabelt. De siste 20 årene så har vi fått 40 000 flere over 80 år. De neste 20 årene får vi 250 000 flere over 80 år. Helt total endring. Og det andre som skjer at vi får ikke flere I arbeidsfør alder. Der hvor vi før kunne øke med 2 sykepleiere og likevel få en ingeniør, så vil en økning med 2 sykepleiere nå bety at vi får 2 færre ingeniører I landet. Det betyr at det å prioritere helse og omsorg har vi kunnet gjøre I en periode der alle andre også har fått sitt. Men nå vil en prioritering av helse og omsorg gjøre at de andre får mindre. Næringslivet får mindre, skolen får mindre, kulturlivet får mindre. Og det blir mer vanskelig for oss. Og det har vi ikke prøvd før.
Og det på en måte en av kjernene I virkelighetsbildet, tror jeg. Mm. Buljongterningen. ja. Og det jo sånn, Trine, også at det politikerne gjør her jo at de roper etter mer personell. Og jeg synes jeg så, for jeg så den veldig gode presentasjonen din når du la fram rapporten, Gunnar, så fortalte du at det jo flere leger og sykepleiere I Norge bak 1000 innbyggere enn det I resten av Europa. Mm. Men Trine, politikerne, eneste de svaret de har jo å hive mer penger og mer folk, og så det jo ikke nok folk. Nei, det jo ikke bare politikerne, sånn jeg oppfattet debatten etter framlegget av dette her, så var det også på en måte... alle andre, roper jo på det, sier at ja, men da må vi ha mer folk, og så forklarer dere veldig godt hvordan vi ikke kan ha det, for vi ønsker jo at resten av samfunnet også fungerer. Vi ønsker jo faktisk kultur, som du sa, ikke sant? Vi trenger ingeniører for bygg for å ha et godt liv, det jo ikke bare helse som gir oss et godt liv, tenker jeg da, det er veldig mye annet også, ikke sant? Som kanskje har blitt tydeligere når vi har vært gjennom en pandemi, hva var det vi savnet? Jo, vi savnet det å gå på teater og gå på kino, og mye av det kulturelle som vi kanskje bare hadde tenkt at det var sånn, mange av oss da, at det var noe som bare var I bakgrunnen, I hvert fall jeg sett personlig at veldig stor betydning av, ikke sant, for å ha et godt liv da. Hvis du skal snakke om helse jo både sykdom, diagnose, men det å ha et godt liv, altså gjøre mye annet, tenker jeg da. Så jeg synes, ja. Jeg veldig enig med deg, og det liksom dette, hva vitsen med livet liksom? Det fravær og katastrofe, eller det faktisk et positivt innhold? Ja. Det noe du savner I rapporten, Trine? Altså nå har jo jeg lest den, og nei, jeg savner ikke noe særlig. Jeg synes det gode beskrivelser, og så det jo nå, hvordan skal vi klare å følge dette opp? Det litt jeg har tenkt på, særlig de kapitlene som jeg kanskje spesielt interessert I. Jeg har lest kapitlet om teknologi med interesse, og så har jeg også lest kapitlet som det står om utdanningene med interesse. Mm. Og da det hvordan skal vi klare å følge opp en del av de gode rådene som kommisjonen faktisk gir. Hvordan skal vi klare å ta det videre? For ja, mye politikk, politikere legger til rette for mange ting, men hvordan skal vi klare å få det til da? Mm. Jeg tenkte også, vi skal dykke ned I teknologidelen her, for dette jo en tech-podcast tross alt da. Men det godt å ha det bakteppet før vi snakker om det. Men Gunnar, når situasjonen som den hvor mye av løsningen på de utfordringene vi står overfor knyttes til teknologi? Hva kan teknologi bidra med her? Altså jeg kan ikke si at 50% eller sånt, det vet jeg ikke, men jeg tror vi gjorde oss noen veldig interessante observasjoner rundt teknologi. Vi helt sikre på at gode teknologiske løsninger et stort fortrinn for å klare oss med færre ansatte per pasient. For vi kommer ikke utenom den demografiske utviklingen at vi faktisk må bli færre ansatte per pasient I det store bildet. Det gjør at og det skal ikke gjøres ved at man skal løpe fortere der man og slite seg ut enda tidligere enn man gjør. Vi må finne helt andre måter å gjøre det på. Trine var inne på prioriteringer. Det et veldig viktig virkemiddel. Der har også teknologi betydning. Men først og fremst så tror jeg at vi må se på hva det som gode teknologiske løsninger som ikke fremmedgjør oss, men som likevel bidrar til at min livskvalitet høyere, og kanskje gjør det at jeg kan utsette bruken min av helsepersonell, eller redusere bruken min og ha like god opplevd tjeneste. Og da, Christian, da snakket vi om det vi ble en erkjennelse for oss, det var at all politikk på en måte helsepolitikk. Og all teknologiutvikling bidrar til I det godes tjeneste, også det som skjer utenfor helsetjenesten. Altså vi sa for eksempel at vi må automatisere alt vi kan I samfunnet for øvrig. Hvis vi automatiserer hele transportsektoren på en måte, så kan vi leve med at vi har en høyere andel som jobber I helse og omsorg I dag, fordi at vi trenger ikke bruke arbeidsstyrke på helt andre områder. Så når vi sier hva kan teknologi bety for helse- og omsorgstjenesten, så det også teknologi utenfor helse- og omsorgstjenesten, som har mye å si for det arbeidsområdet der den menneskelige relasjonen betyr mye.
Nå det jo sånn at når vi snakker sammen nå, så sitter jeg I Trondheim og dere sitter I Oslo. Jeg skulle jo gjerne vært sammen med dere I studio. Fordi at den menneskelige relasjonen ville gjort at vi hadde kommunisert enda litt bedre. Og vi må ikke tenke at teknologi kan erstatte det. Det må komplettere det på en god måte. Ja, og teknologi ikke noe lykkepille, vil jeg tro, å løse alt. Da. Men det jo ikke, altså, nå jeg kanskje litt unfair her, da, men vi har jo lest om nok prosjekter I Helse-Norge som ikke har gått så bra på teknologisiden. Da. Hva liksom problemet med, det jo ganske store prosjekter når man setter I gang I offentlig sektor, hva liksom problemet her med å få til endringene, få til det skifte vi trenger når det kommer til teknologi. Nå jobber ikke jeg I offentlig sektor nå, jeg jobbet I offentlig sektor før. Men jeg tenker at noe av det som gjør at ikke alle teknologiendringer fungerer, blant annet det som også står I rapporten, det at de som skal utvikle de nye løsningene, ikke alltid har brukeren I sentrum, og da kan jo brukeren være enten helsetjenesten eller pasientene, ikke sant? Og det ser vi I andre sektorer også. Vi har jo digitalisert for eksempel høyere utdanning de siste årene, helt enormt, og vi har laget masse gode systemer, men for at de skal fungere, så må vi jo se på hva studenten da, for eksempel vei gjennom utdanningssystemet hvilke type teknologi trenger de for å støtte til at utdanningen blir bedre og sånn det jo også med store andre digitaliseringsprosjekter tenker jeg, og da ja, vil sikkert Gunnar si noe men jeg tenker at det viktig da at vi på en måte, hva det vi skal løse og hvordan skal vi løse det, så det til det beste for alle som skal bruke de teknologiske løsningene da og det krever jo en kompetanse det krever bestillerkompetanse av de som bestiller det, men også brukerkompetanse av de som skal ta det I bruk. Da. Så det må vi jo utvikle oss alle. Og der Trine, da jeg, siden jeg nå ikke lenger ansvarlig for en utdanningsinstitusjon, selv om jeg jobber I et universitet, så vil jeg utfordre deg som ansvarlig for en utdanningsinstitusjon. For det vi tenker at det helsepersonelle vi utdanner, de må være teknologikompetente til å kunne anvende og hjelpe brukerne med all den teknologien vi omgir oss med. Denne brennpunktserien som vi så, sant, med utestrekkelig hjelp hjemme og med teknologi som brukeren ikke skjønte. Og hvordan kan vi, og vi har diskutert, kanskje skulle helsefagarbeidere som en kortutdanning, generalist, kanskje skulle noen av dem lære seg være hjemmetjenestens IKT-ekspert liksom. Ikke fordi at du skulle komme inn som teknolog, men fordi at du som helsefagarbeider og du skal fortsette som helsefagarbeider, men du skal være den som gir råd til kollegene dine og til brukerne om hvordan denne iPaden som ble liggende bort I kroken, fordi at vi fikk den ikke helt til. Hvordan kan vi hente frem det? For det som du, Christian, nevnte det, at vi har hørt om mange ikke vellykkede teknologiutviklingsprosjekter I helsetjenesten. Noe av det jo ikke at ikke teknologien fungerer, men at ikke vi som system eller enkeltbrukere klarer å ta ut potensialet. Og jeg har vært med på mye teknologiutvikling I tjenesten hvor vi endte opp med at denne investeringen den fungerte ikke helt, og vi fikk det ikke helt til, og så står han bort I kroken. Og så har vi på en måte gjort det som til syvende og sist ble en feilinvestering. Kan jeg kommentere det når du sa, ikke sant, dette med da å ha teknologi enten inn I utdanningene, og det jo nå mitt ansvar, ikke sant? Hvordan kan vi legge inn teknologiforståelse I ulike fagområder, da, både I helse, altså helsestudenter må kunne forstå teknologi, og de som faktisk går på teknologiutdanninger, de som faktisk lager systemene, de må forstå helse. Og så har vi kanskje vært for dårlige til at vi underviser studentene på en måte I silor, de lærer sitt fagområde, hvor denne tverrfagligheten? Og så det noe med hvor mye kan vi legge inn da I et studieprogram på 3, 5 eller 6 år? Og da jo dette med etter- og videreutdanning, og kanskje særlig videreutdanning, viktig. Og du sa helsefagarbeider, også denne jeg leder jo en utdanningsinstitusjon som har fra fagskole til PhD, det vi veldig stolte av. Vi veldig fornøyde med at vi har fagskole og nå helt opp til doktorgrad.
Men det også å gi de som har gått på fagskole muligheten til å ta etter- og videreutdanning, eller de som har tatt helsefagarbeidet på videregående til å ta fagskoleutdanning og så på en måte ha en videre karriere, da, så vi beholder dem lengre i systemet, de som har valgt i utgangspunktet, og kanskje litt ulike retninger enn tidligere, ikke sant? At du kan få utvikle din egen kompetanse. Men jeg tenker vi må også ta i utdanningssektoren denne diskusjonen, hvordan integrerer vi teknologi i utdanningene våre som ikke tradisjonelt har hatt det, og er det noen hindringer der som vi kan støte på? Det er veldig mulig at det er det noen rammeplaner eller andre ting som begrenser oss? Ja. Det ville vært en interessant diskusjon. Ja, og vi hørte jo mye om rammeplaner, stort sett som et sånt ikke-positivt ladet ord. Og jeg enig i det at altså, hvis vi har rammeplaner som bidrar til at ikke vi får gjort det vi bør i en helse- og omsorgstjeneste som utvikler seg hele tiden, så er det uheldig. Og vi har jo hatt innenfor helsefagutdanning, altså innenfor sykepleierstudiet for eksempel, så har vi hatt noen helt... kontraproduktive krav til innhold i utdanningen. Du skal være så lenge på sengepost, men du skal aldri være på poliklinikk, mens plutselig skal sykepleierne i stort sett jobbe på poliklinikk og ikke på sengepost. Sånn, det er helt veldig enig med deg. Og da tenker jeg, Trine, din institusjon er jo som skapt for å lage disse her påbyggingsmodulene til generalistene. Det vi observerer er at for eksempel helsefagarbeidere, som er den geografisk sett bredest tilgjengelige utdanningen vi har, som er ikke har så vanskelige opptakskrav som sykepleier og medisin, som er kort i den forstand at du har en lang yrkeskarriere foran deg, men du har oppnådd karrieretoppen som 23 år gammel fagarbeider. Og hvis du da er ambisiøs, så må du ut av yrket. Det er jo helt feil. Der må Kristiania og alle andre bidra til at ja, men jeg skal spesialisere meg i helsefagarbeideryrket. Jeg skal fortsette å være helsefagarbeider. Jeg skal likevel være vår lokale ekspert på anvendelse. Og da, hvis du ser for deg 10 helsefagarbeidere, så kan det være en som kan å mobilisere de gamle og få trent dem. En som kan mye om kosthold. Og 2-3 stykker som kan mye om teknologien. Og som kan hjelpe sine kolleger og hjelpe brukerne innenfor den profesjonen de har. Ja, det tenker jeg at... Tar du ballen, Trine? Ja, altså den utfordringen må jeg ta. Jeg tar den ballen, og så får jeg gå tilbake og se hva kan vi tilrette. Men vi diskuterer det allerede, for vi ser jo at vi har muligheten til å gi utdanninger, og vi gir utdanninger også på en måte i hele landet, digitalt, ikke sant? Kombinert nettstudier med samlinger eller bare nett. Og da kan man jo være hvor som helst i hele Norge og ta en utdanning. Mens du er i jobb, mens du står i jobb, så kan man tilrettelegge sånn at det er fleksibelt nok til at man tar det ved siden av. Da. Og det er det jo mange som ønsker, og da tenker jeg at da vil de stå lenger i yrket, så vil det være en fordel også, for du beholder kompetansen. Så tenker jeg interessant. Og så er det noen andre stopp som jeg tenker at de som velger, det står en del om det i rapporten, at de som velger helsefag på videregående, som tar påbygg til generell studiekompetanse, så går det ikke på en måte videre den veien vi hadde tenkt, og det kan jo også være at fordi de opplever at det er en hindring hvis de tar hele utdanningsløpet på videregående og eventuelt etterpå tar en fagskoleutdanning, og vi må i Norge passe på at vi ikke har hindringer i utdanningssystemet, så man kan gå litt fram og tilbake, man kan også gjerne ta en høyere utdanning først, og så ta en høyere yrkesfaglig utdanning eller fagskoleutdanning etterpå. Det er ikke sånn at man absolutt må være i den delen av utdanningssektoren man har begynt da, som student. Man kan gå litt frem og tilbake. Man må ikke det, og jeg forstår veldig godt at individuelle ønsker gjør at man liksom bytter over. Men jeg tror når vi snakker om, bør vi prøve å lage et system som gjør at når du begynner på en helsefagarbeiderutdanning, fordi at det er det du har lyst til, så må vi gjøre det attraktivt å forbli der. I dag tror jeg mange helsefagarbeidere, altså mange tar dette for å komme inn på sykepleier og sånt. I et samfunnsperspektiv så tar de jo da 2 studieplasser på en måte. Og vi trenger dem begge. Sånt, da vil jeg tenke at vi burde gjøre det sånn at attraksjonen er å få bli i den grunnutdanningen du har, og så utvikle deg videre der. Og så må vi finne overgangsordninger og alt det der. Men det er, så langt så har vi jo tatt ned jobbmulighetene for de som studerer seg til helsefagarbeider. Plutselig får de bare 17% stilling,
her og der, og i sykehusene får ikke de jobb i hele tatt. Sånn at det vi peker på at det første vi kan gjøre å gjøre det arbeidsmarkedet tilgjengelig, attraktivt, i fulle stillinger, sånn at de får en reell mulighet til å arbeide som det. For det mener vi i for liten grad har vært til nå da. Vi skal dykke litt ned, for det teknologikapitlet i denne rapporten jo ganske stort, det bredt og fyldig da, og så har jeg plukket ut et par sentrale ting der, og det som er veldig tiden nå da, Gunnar, det jo kunstig intelligens, det jo AI-tjenester i lomma på alle, så jeg tror de fleste nå har et forhold til hva kunstig intelligens kan gjøre. Helsesektoren vel kanskje en av de sektorene hvor det mest data også, så potensialet her til å gjøre noe jo stort. Hva er det dere kom fram til i forhold til dette med kunstig intelligens i helse- og omsorgssektoren? Altså, vi helt sikre på at fremtidig utvikling vil være tjent med at vi bruker kunstig intelligens på en mye mer aktiv måte enn i dag. Det veldig overraskende egentlig at vi har en god del rutine vurderinger, for eksempel røntgenbilder, snitt på patologi og sånt, som egentlig veldig velegnet for kunstig intelligens, hvor vi i liten grad bruker det. Og det helt klart at det ikke den menneskelige faktor i det å fortolke et bilde. Der ikke den menneskelige faktor verdiskapende for den enkelte. Der burde vi i mye større grad utvikle kunstig intelligens. Så det foregår i dag ganske mye sånn utvikling av dette rundt omkring som prosjekter. Det må vi heie på og kjøre på med. Og så, men det vi hadde som vår observasjon var at troen på at teknologi redder oss, liksom, den vi, der vi litt mer, ja, jeg tror jeg skal si, edruelig. I den forstand at veldig mye av den teknologien vi har innført i helsetjenesten, den har vi gjort med ett mål for øyet, nemlig å få høyere kvalitet. Og det veldig bra. Men hvis vi for å få høyere kvalitet trenger litt flere folk, så løser det ikke helsepersonellkommisjonens oppdrag, nemlig å klare oss med færre per pasient. Og det dilemmaet der må vi også adressere, sånn at når vi innfører ny teknologi, så må ikke det være en ulempe at vi klarer oss med færre ansatte. Da må det være hurrarop, for det er jo ikke sånn at ikke disse ansatte får jobb. Det får de jo. Så vi må være hurrarop for at vi får klare oss med færre folk der mellommenneskelig kontakt ikke har stor betydning, sånn at vi kan putte alle menneskene der kontakten med dem har betydning. Og det vel også, Trine, nå kommer AI å ta jobben din. Den ser vi jo i mediene hele tiden. Hva tenker du? Nei, altså, jeg tenker at igjen, så hvis man kunne gjøre en del oppgaver som kanskje får både høyere kvalitet og det blir sikrere svar, så vil det jo være en fordel at vi brukte AI, sånn som for eksempel lesing av røntgenbilder, men du må jo ha en lege eller en sykepleier som forteller pasienten hva dette betyr. Du må ha den menneskelige kontakten, så det tar jo ikke jobben til legene, men de kanskje bruker mindre tid på å sitte og lese dette. Og så tenker jeg at det er sikkert mange andre oppgaver også som er rutinepreget. Vi bruker for mye tid på ting, så det tar kanskje en del av oppgavene dine som du ikke ønsker i utgangspunktet, og så kan vi bruke mindre personell eller annet personell på en del andre ting da. Så jeg tror ikke vi skal være redde for det, men vi må være sikre på at de systemene vi lager er gode da, sånn at, ikke sant? Så det jo en teknologisk utvikling, tenker jeg, å lage systemer som vi kan stole på, og da har det noe med datakvaliteten inn, ikke sant, som vi må være veldig gode på, og da trenger du kanskje annet personell om en stund, som passer på at dataene vi legger inn er av god kvalitet, sånn at vi kan stole på svarene. Men når vi var rundt og snakket med sykehusledere og fagfolk og sånt, så var det jo interessant hvor lite fokus teknologiinnførere har hatt på å spare personell. Labsystemer og sånt, så blir det en sideoppgave for de som innfører dette å finne meningsfullt arbeid til de som er der. Og den tenkningen må vi liksom legge på hylla. Vi må tenke at hele utgangspunktet vårt nå er at vi trenger alt det folket vi kan få tilgang på. Og da er det en stor gevinst å kunne unngå å ansette folk til oppgaver som teknologien kan gjøre like godt.
jeg kunne jo ta en anekdote for noen, da jeg var sykehusdirektør på St. Olav, så hadde vi altså flere hundre årsverk som bare satt og skrev ned det legene dikterte på skrivestuer. Og det kanskje den teknologiutviklingen som har mest opplagt spart årsverk i norsk helsetjeneste, det var innføring av talegjenkjenning. Som gjorde at jeg tror vi sparte, jeg mener vi sparte 350 årsverk på St. Olavs hospital. Altså, disse sekretærene trengte vi ikke lenger. Det skjedde grovt sett ved naturlig avgang, fordi at vi innførte jo dette litt gradvis. Mm. Legene syntes det var et prakk, fordi at denne talgjenkjenningsroboten var jo ikke perfekt. Skrivedamen var snevet bedre. Kjente han der fra Toten som sa alt disse rare ordene, og jo da, nå er det han igjen, så da skriver vi litt sånn. Det gjorde ikke roboten, så den kom tilbake med masse rare ting. Sånn at vi måtte bruke noe flere legeårsverk, særlig i en overgangsperiode. Men det var mye færre flere legeårsverk enn på skrivestuen. Og så sier jo vi i kommisjonen at vi må bygge nedenfra, så vi tenker nok kanskje at vi skulle få inn litt flere støttepersonell, litt flere legesekretærer og sånt i dag enn vi har, fordi at vi har gått for langt andre veien. Men denne teknologiinnføringen her, det var jo et paradigmeskifte i betjeningen. Og nå går vi over til elektroniske pasientjournalsystemer, som i større grad automatiserer journalinputten og gjør den mer tilgjengelig enn den har vært før. Det gjør jo at vi sparer personell også i den gjennomgangen. Vi slipper å gjøre ting flere ganger og alt det der. Så denne litt sånn stille teknologiinnføringen i dokumentasjon for eksempel, den kan fortsette, den kan utvides og forbedres. Men kan jeg bare spørre deg da, det jo også noe med at man i Norge har jo ikke blitt enige om ett system. Vi har jo ulike systemer i de ulike helseregionene, ikke sant? Og for en, hvor mye vil vi klare å bespare hvis vi også klarte å få ett system, ikke sant? Sånn at hvis du var pasient, altså hvis jeg som pasient bruker da personnummeret mitt, som er jo fantastisk at vi har i Norge, det vi på en måte kan brukes til mye, og så blir jeg lagt inn på Ahus, og så vet de alt om meg, eller hvis jeg er i Tromsø på besøk og blir lagt inn der, eller trenger å gå til legevakta, så vil de vite alt om meg, for sånn som det er nå, så snakker vel ikke alltid systemene sammen, vi vil vel kanskje også kunne, hvis på en eller annen måte, at pasienten ikke ser alt dette bak, da, ikke sant? Kommer jeg på sykehus, så vet de alt om meg. Mm. Eller hvis jeg kommer til fastlegen min. Det hadde jo vært en fordel for pasienten. Ja, dette, absolutt. Og dette var jo visjonen bak en pasient i en journal. Ja. Og så er det mange som kan mye mer om det betyr at alle skal være i samme system, eller om det skal bare være kompatible systemer som kan lese hverandre, og kanskje flere systemer, sånn at man ikke er så sårbare som ett system. Altså helseplattforminnføringen i Midt-Norge er jo et eksempel på at man tilstreber det du sier, Trine, men man opplever mye mer prakk og uforutsette problemer enn man hadde trodd. Sånn, ja, helst skulle vi hatt ett system overalt som fungerte helt greit, og som alle kunne bare klikke seg inn på, så fant du din journal og sånt. Men hvordan vi skal gå den veien? Fordi at noe av det som teknologiutviklerne sier til oss, er jo at helsetjenesten er så mastodontisk. Det er helt umulig for et lite firma fra Drammen å komme inn med noen ny teknologiduppet ditt, fordi at da skal du via et felles innkjøp, og det må være så stort og sånt, og vi kjøper heller et utenlandssystem. Sånn at vi må få til både det at godt utviklede små prosjekter i Norge kan tas inn, bli utviklet og bli brukt i et helhetlig dekke, samtidig som kompatibiliteten må gjøre at vi ikke må logge oss inn på 100 forskjellige systemer. Og dette her er jo en utvikling som jeg overlater til dere som driver med teknologi fra brukersiden. Et annet perspektiv er jo velferdsteknologi da, som også er viktig. Det er vel en politisk målsetning at vi skal bo lenger hjemme.
Og så nevnte jo du den dokumentaren, Gunnar, som var på, som var egentlig grusomt. Jeg tror det var flere som satt med litt tårer i øynene på hvor galt det kan gå når brukeren ikke forstår hvordan teknologien skal brukes. Da. Er kommunene flinke nok til å ta i bruk den teknologien som er, og er de gode nok på å lære opp brukerne og hjemmehjelpstjenesten? Hva tenker dere? Helt feil spørsmål. Ja, greit. Hva er det riktige spørsmålet? Bang! Hvordan kan, spørsmålet er, hvordan kan vi hjelpe alle gode krefter rundt brukeren til å bli bedre? Og vi kommer aldri til å være gode nok i perspektivet at vi klarer å ligge inn i forkant og ta imot alt som kommer med åpne hender og full kompetanse. Det vi må snakke om er hvordan kan vi gjøre dette best mulig. Og da tror jeg på generalistene som vi snakket om, fagarbeidere, sykepleier, fysioterapeuter og sånt, at de må ha kompetanse til å ta inn nye teknologiske muligheter. For noen sier jo at ja, men, altså, det greia er jo at de gamle kan ikke teknologi, men når vi blir gamle så kan vi jo teknologi. Det er jo bare tull. Mm. For når vi blir gamle så er det kommet så mye ny teknologi. Da er vi ikke langt. Det løper jo foran oss hele tiden, og vi må jo håpe at det ikke slutter. Sånn at det vi må legge til rette for er at helse- og omsorgstjenesten har nysgjerrige ansatte som hele tiden får påfyll fra sånne som Trine og Christiania og hele UH-sektoren til å være med på utviklingen her fremover. Og da skal vi passe på at når vi snakker om dette, så skal vi gjøre det i positive termer og ikke begynne å kaste stein på de som på en måte ut fra ressursmangel eller kompetansemangel eller sånt, ikke helt har klart å være i fronten. Vi skal støtte opp. Det kommer til å bli bra. Jeg trekker spørsmålet tilbake da, Gunnar. Det er bra. Ja. Nei, altså, jeg kan ikke legge til så mye mer. Jeg bare tenker igjen, altså, det er jo igjen dette med utvikling av kompetanse hos de som jobber i tjenestene, og at det er positivt. Det er jo, altså, jeg tenker at det er jo spennende å lære noe nytt, og hvis du bare går tilbake, altså, det er jo ikke sånn at du er ferdig utdannet nå. Ikke sant? Nå er det veldig mange år siden jeg gikk på universitetet i Oslo, og hvis jeg tenker tilbake på alt jeg har måttet tilegne meg på den på de årene, så er, vi lærer jo hele tiden noe nytt, og også få muligheten til det i den jobben du står i, da, så er jo det utrolig både utviklende for den enkelte, tenker jeg, og for tjenestene, da, så det å klare å ja, få til dette med livslang læring, at vi ja, snakker opp det også, det å gå på kurs av ulike slag, om det er etter eller etter videreutdanning, ikke sant, og få muligheten til det, og at man setter av tid til det, fordi at det man trenger jo få noe tid, jeg tenker å bruke tid på det, og få forståelsen at det trenger vi, og at det er nyttig for oss da, som du sier. Ja, og da Trine, da skal du starte et tilbud hos deg, som er sånn at den der kommunale helsefagarbeideren i de 400 et eller annet kommunene vi har, sant? Da er vi oppe i mange tusen helsefagarbeidere, som er den som er ansvarlig for teknologien her hos oss. På det lokale sykehjemmet eller på den lokale. Så skal du si at de skal få 3 dager i året, kommunen skal abonnere på 3 dager i året med nettbasert kurs hos deg, som hele tiden passer på å oppdatere dem på hva er det som er det nye nå, nå bør du kunne dette her, og kanskje du skal lære deg sånn og sånn. Sånn at, for det hjelper jo ikke at jeg gikk på, et fantastisk flott kurs i 2005, Nei, ikke hvis du ikke har bygget på den kompetansen etterpå, i hvert fall hvis du ikke har brukt den, da vil det i hvert fall ikke hjelpe. Da glemmer vi det fort, ikke sant? Hvis du ikke tar det i bruk. Og det ikke, så det er abonnementsordning. Det er jo en god idé, faktisk. Ja. Trina, nei, det er ikke en ny forretningsidé. Trina har dollartegn i øynene, da. Nei, det hadde jeg ikke, nei. Men ikke sant, det er en veldig god idé, hvordan du på en måte setter det i system, sånn at det ikke bare blir glemt og det blir borte, men at det er en sånn, det er en årlig hendelse for eksempel, da, ikke sant, så vet man det. Ja, for det kommer jo aldri til å passe at man skal melde seg på. Hvorfor skal Kari fra sykehjemmet hos oss melde seg på et kurs igjen som gikk? Nei, vi rakk ikke det. Men hvis hun vet i oktober at 4. og 5. mars, da er det kurs, da er mine 2 dager der. Så kanskje det gjør at hun står lenger i den jobben. Ja. Kanskje det gjør at, ja, jeg kan noe som ikke de andre kan. Dette er veldig stimulerende. Mm-hmm. Og så må man jo gjøre det relevant for de som skal ta det, sånn at de, ja,
så de ser at du kommer ikke ta trøbbel. Du kommer ikke ta trøbbel med å fylle på godt innhold I de to dagene. Nei, absolutt ikke. Nei, jeg mente at godt innhold skal vi klare, men jeg tenker også at produktutvikling for Christiana her. Det veldig bra. Ja, det veldig bra. Det visste jeg ikke at vi skulle gjøre I fredag morgen, men det veldig fint. Ja, veldig bra. Vi nærmer oss slutten her. Jeg tenker nå det jo en feit rapport på bordet, Gunnar. Overlevert til politikerne. Hva dine forventninger nå? Altså, en del av forventningene allerede innfridd. Jeg har fått, og alle vi som I kommisjonen og sekretariatet har fått 1 million henvendelser om å komme rundt og diskutere og snakke om det. Det kommer I denne podcasten, og vi kommer rundt ellers. Og det å diskutere og prøve å snakke om denne problemstillingen, ta den inn over oss, sånn at vi løser den på en god måte, det en av forventningene. Så andre forventningen at den høringen som pågår frem til 3. mai, der jeg håper begge dere skriver gode kommentarer, at den gjør at vi videreutvikler det vi gjorde I løpet av et år. For vi var 16 stykker, men det 5 millioner som kan skrive høring. Mm. Og så at politisk nivå har mot og fellesskap nok til å prøve å finne et hva skal vi si, henimot et forlik som kan gjøre at vi staker ut en kurs for helse- og omsorgstjenesten I fellesskap som leder oss gjennom de ekte dilemmaene som for eksempel hvor mange hvor nært skal et helsetilbud være I forhold til hvor høy kvalitet skal det ha sprer vi ting for mye, så blir det lavere kvalitet. Samler vi det for mye, så blir det for langt unna til at jeg føler meg trygg. Og disse dilemmaene her må vi hjelpe hverandre gjennom i en god samtale. Og da teknologiutvikling og satsing på det en del av det som kan gjøre at vi kan føle oss trygge, ikke føle oss fremmedgjorte, men tørre å bli gamle uten å bare være engstelig. Mm. Trine? Hva tenker du? Det en ting jeg tenkte på her nå, når du snakket, Gunnar, også, før du får ordet, Trine. Det jo, politikk jo ikke rasjonelt. Og du har også til og med sagt at de driver en sånn overbudspolitikk. Altså, det egentlig bare å gi mer, og man skal bli flinkest I klassen. Da. Har du tro på at det virkelig skjer noe nå? Altså, nå får jeg helt sikkert en selektert populasjon tilbake, men det for mange som sier at ja, men dette var tankevekkende. Og så det jo vi velgere som bestemmer, ikke politikerne. Når de henfaller til overbudsretorikk, så jo det fordi at de tror at vi biter på. Mens min opplevelse at det bringer oss faktisk ikke til målet. Og da må vi hjelpe politikerne til og snakke sammen om dette på en måte som gjør at vi faktisk løser det reelle problemet. For det løsbart, det mulig å få til, men da må vi tenke litt annerledes. Altså jeg tenker, altså det jo sånn at nå det en høring, som man sier, ikke sant? Og det mange av oss som nå sitter og skriver høringssvar og gir innspill, ikke sant? Samtidig så mener jeg at en sånn NOU setter I gang tankevirksomheten hos meg som institusjonsleder, ikke sant? Hvordan skal vi kunne være med å løse dette? Mm. Og da har vi allerede kommet et stykke på vei, tenker jeg, ikke sant? Vi tenker allerede på hvilke type tilbud skulle vi videreutvikle? Finnes det noe som beskrevet som ikke finnes I det hele tatt, da vil vi kunne lage de studietilbudene på ulike nivå til ulike personer, og det vil jo også avhjelpe, ikke sant? Så det skjer jo noe her nå parallelt. Vi må ikke bare vente på politikerne, vi som på en måte en del av samfunnet kan også begynne å agere på en del av disse tingene, for vi ser at det kommer. Mm, definitivt. Mm. Da skal vi over til vår faste spalte. IT-blemma. Har gjestene gjort noen store digitale tabber? For eksempel trykket på en link de ikke burde trykket på? Har de blitt hacket? Eller har de rett og slett sendt feil emoji til en kollega? IT-blemma. Da skal vi snoke litt I gjestenes tabbeliv, eller tabbe til liv her, og vi har utfordret dere på å komme med deres største IT-tabbe. Og jeg har gledet meg til dette da. Hvem har lyst til å begynne? Trine har lyst til å begynne. Jeg har veldig lyst til å begynne. Nei, vet du hva? Min største tabbe ligger veldig mange år tilbake I tid, men jeg tror det fremdeles relevant. Da. Jeg skrev hovedfag på Universitetet I Oslo I 1994. Det er lenge siden. Og skrev jo det på PC. Men det var ingen som hadde fortalt meg at det lønte seg å lage backup av det man skriver. Så jeg var helt på slutten av min hovedfagsoppgave, altså masteroppgaven min, hadde skrevet den ut fint,
og så skulle jeg bare nesten levere den, og så fikk jeg altså disk error. Ah. Og gikk til IT og spurte hva gjør jeg nå, og de sa nei, det var jo ikke mye å gjøre med det. Du har vel en backup, og det hadde jeg ikke. Og så kan du tenke at det var en, jeg hadde heldigvis en utskrift, så jeg ble min egen sekretær i dette arbeidet, og måtte skrive altså en ganske omfattende masteroppgave en gang til. Jeg hadde jo resultatene og sånn, så det var. Men jeg tenkte at det der ligger så langt tilbake, det der det ingen som gjør lenger. Men det veldig mange som gjør. For jeg har både venner og ansatte som fremdeles driver og legger ting på desktoppen, på PC-en sin, og glemmer at da det ikke, du har ikke noe backup. Mm. Så du kan miste utrolig viktig arbeid ved å ikke legge det på riktig sted, eller lage backup av arbeidet ditt. Da. Mm. Så det min største, veldig personlig IT-tabbe. Sikkert ja, noen som noen andre kunne fortalt meg om, altså, men det den jeg husker best selv. Mm. Læring i det. Mm. Gunnar? Altså, jeg har to ting jeg har lyst til å si. Det ene var en tabbe. Altså, jeg I 1986, tror jeg, så kjøpte jeg med min første PC. Og da kjøpte jeg sånn at jeg hadde med harddisk. For da tenkte jeg, ja, men da har jeg jo PC. Ut min tid, liksom. Og det fortalte de som solgte den. Og den kostet 3 månedslønner å kjøpe denne, 3 brutto månedslønner kostet å kjøpe denne PC-en. Som så fikk denne, som til sammen hadde en harddisk på 20 megabyte. Mm. Og det var jo en tabbe, for jeg måtte jo ta huslån og alt det der. Men det var jo også en inngang til at jeg lærte meg litt mer enn skrivemaskin, for alternativet var jo å kjøpe en skrivemaskin. Mm-hmm. Men den tabben jeg oftest gjør, og det er veldig morsomt, det at jeg snakker i telefon med noen, og så blir vi enige om at vi skal gjøre en avtale, og så sier jeg, ja, men bare vent, jeg må finne telefonen sånn at jeg kan gå inn på kalenderen. Og da blir jeg jo gjort oppmerksom på å lete ved høyre øre. Det er nydelig. Ok, Gunnar og Trine, tusen takk for at dere kunne være med, og jeg anbefaler jo virkelig at folk dykker ned i rapporten, og tusen takk til deg som har lyttet på. Du har nå lyttet til Teknologi og mennesker, laget av Atea og Oslo Business Forum. Liker du podcasten, setter vi stor pris på om du gir oss noen stjerner. Og tips gjerne en venn om podcasten.